President, man trenger ikke være irritert for å vise handlekraft, og det har denne regjeringen vist gjennom at en opptrapping av innsatsen mot arbeidslivskriminalitet, gjennom å opprette 7 senter mot arbeidslivskriminalitet, har innført strengere straffer og høyere bøter for de som bryter lover og regler. Krav om lærlinger på alle bygge- og anleggsprosjekter som det offentlige betaler for har vært nevnt, og det er også opprettet flere servicesenter for å sikre utenlandske arbeidstakere informasjon om deres rettigheter og plikter, gjerne også på deres språk. Så vi kan snakke mer om både språk og irritasjon. Men jeg skvatt litt da jeg hørte SVs representant si at bemanningsbransjen ikke driver med verdiskaping. Selv begynte jeg 20 år i privat næringsliv som vikar via bemanningsbyrå. Om de ikke driver med verdiskaping, så hadde det vært for stor verdi for meg. Og svært mange av innleiebyråene driver også utstrakt inkluderingsarbeid, som for eksempel veteranprosjektet til Manpower i Trondheim. De hjelper altså norske veteraner som har kommet tilbake fra utenrikstjeneste og rekalibrere sin kompetanse til sivilt arbeid. Og det er altså ikke verdiskaping. Jeg tror mange kunne vært uenige i det. Da noen har vært nevnt ideologiske skylapper, men hadde ikke vært for at konsekvensen av Rødts politikk er så alvorlige og vil ramme så mange, så hadde jeg nesten vært fristet til å stemme for Rødts forslag og synliggjøre konsekvensene av deres politikk. Hadde dette vedtaket blitt vedtatt, så ville eksempelvis Helse-Norge gå i stå. Apropos Rødt og deres og skrivebordsteorier, vi mangler sykepleiere og leger i Norge, særlig for å bemanne helsetilbudet i distriktene. Svært mange av sykepleierne og legene som leies inn for å dekke behovet i norske sykehus kommer fra andre land og ønsker ikke fast ansettelse fordi de gjerne har fast jobb i hjemlandet eller vil ha fleksibilitet. Disse fyller ikke opp arbeidstopper eller vikariater, apropos paragrafrytteri. Og i 2017 var det altså 775 000 timer med innleide leger og sykepleiere i norske sykehus som gjør livsviktig arbeid. Vi har ikke norske leger og sykepleiere til å fylle 775 000 timer. Resultatet av Rødts politikk ville blitt noe mer enn en bunadsgerilla, president. Representanten Moxnes snakker om handlingslammelse, men de representerer altså en ideologi som det aldri vil være handlingslammelse fra denne sal å stemme mot.